Nei, jeg og Julie, vi var så heldige i helga å få være på en bransjefest. Og de fleste fornuftige folk kunne jo kanskje valgt å bruke en bransjefest til å snakke med viktige mennesker, skaffe seg litt nettverk og sånne ting. Jeg valgte heller å bruke masse penger på alkohol og krasjlande på Ullevål. Nei! Jo. Og vi hadde pynta oss. Jeg hadde høyhælte sko, fine klær, sminka oss, leppestift. Vi så jævlig classy ut da vi kom. Ja. Skulle dra. Ikke så classy lenger. Det endte jo med, T-banen går fortsatt. Det er ikke sent på kveld. Tone må hjem. Jeg legger i vei, bytter til joggesko, slenger alle tingene mine i sekken, vært der siden klokka 9 i dag morges, har jobbet hele dagen. Masse greier. Kommer til T-banestasjonen. Jeg oppdager at jeg har bare én sko. Nei! Ja, jeg har mistet min ene pyntesko, den høyhælte fine knalloransje skoen min. Det høres ikke så fint ut, men den er fin. Jo. Det er stilfullt. Ja. Jeg har mistet den, og jeg bestemmer meg for å kaste fra meg alt jeg har i hendene, altså jakke, Mac-en min i sekken, alle tingene mine, legger jeg fra meg på T-banestasjonen, løper som en tulling oppover, jeg begynner å leite i grøftekanter rundt kjøringen på Ullevål. Jeg vet ikke hva jeg tenkte. Jeg sender snaps til vennene mine, jeg mistet en sko, det var i hvert fall det jeg prøvde å skrive. Og jeg ender opp med å gi opp, heldigvis var tingene mine der fortsatt, kommer meg hjem. Jeg våkner dagen etter. Jeg likte at Julie tidligere i dag sa noe om askepott. Jeg tror verden aldri har sett det mer trashy å fylle syk askepott. Det passer bra at dette her er White Trash Wednesday. Å, takk, det passer godt. Nei, men det som skjer er at jeg drar faktisk på lørdag. Jeg holdt på å si lørdag morgen, men altså det var klokka 5. Da drar jeg til Ullevål. Jeg leter over hele Ullevål. Skoen er og blir forsvunnet. Nei. Jeg ga jo opp da. Ja, jeg dro og snakket med deg der det hadde vært fest. De visste ingenting. Dro på hotellet der, visste ingenting. Og så fikk jeg beskjed om å komme tilbake på mandag. Og jeg dro igjen. Og da skjønte jeg at dette her var jo litt håpløst. Og så ringer kompisen min da. Han Kim fra Nova Noir. Han har ingenting med noe å gjøre da. Han har jo ingenting med historie å gjøre. Han har ikke vært på Ullevål. Han har ikke vært på fest. Han har ingenting med noe å gjøre. Jeg tar telefonen. Hei! Hei, Tone. Du, jeg fant den oransje skoen din. Eller heller en av roommatesene mine. Fant den. Hæ? Det kunne vært hvem som helst i verden som ringte. Det kunne vært du. Det var bare sånn, en person ringer og sier at jeg har skoer. Og jeg tenker, hva faen? Men det spørsmålet er jo at jeg har jo sendt masse snaps da. Både på natta og på morgenen dagen etter. Og bare vært sånn, fuck, det er den skoen her, og den var så fin, og hva har skjedd, og bla bla bla, trist og lei. Kim har ikke gjort noe annet enn å dra hjem til kollektivet sitt, komme inn på kjøkkenet, og opp på en kjøkkenhylle på hedersplass står min sko! Nei! Hæ? Skjønte ingenting! Jeg ropte når han sa det i telefonen. De i kollektivene hennes har vært på fylla, sanket med seg suvenirer hjem, blant annet stjelt en liten mann i metall, en glassfigur og en plante, og tatt med seg skoene mine. Hæ? Hvor fant dere den her? Spørte han da. Vi fant dem Ullevål stadion. Nei! Hæ? Fy faen. Det er det vildeste jeg har opplevd. Det var det sykeste her. Det er faen var det sykeste. Dette her er virkelig White Trash Wednesday askepott. Det er sånn legit askepott. Yes. Så skoene er skikt, men ellers går det bra. Ja.